Skal jeg telle ned da, for å få akkurat den riktige tiden? Skal vi telle på 3 eller fra 10? Fra 3. Etter 3. 2. 1. Fire your engine. Oh! Ja, den skal vi starte. Det utrolige er jo det. Her er det... Hvor mye har du på tellen? Nei, jeg tenker på det her. 10-tallet. Oi, ikke 10-tallet vår. Den her kommer til å holde lenge. Den her kommer til å holde lenge. Det er jo ikke en gang her. Det er helt overlegen. Jeg tror vi kan gå på litt mål i pausen. Det her kommer til å bli lengvarig. Når blir det mørkt? Det er bare å gasa.